Der er de. Velkommen til Forbikasting. Wow! Er det bare meg, eller blir alle superskurker mye sterkere for tida? Kanskje ikke bare skurkene. Hva skal det liksom bety? Baymax, du skal vel ikke la ham møte ham alene, håper jeg? Jeg har fått beskjed om å la Hiro gjøre greia si. Howdy og hallo! Jeg er så glad du kunne bli med! Skulle bare mangle. Hæ? Det er Hiros greie. Jeg trodde barnes geni var greia hans. Nei, men mister, hvordan gjorde du det? På samme måte som jeg gjorde dette. Ups, jeg tror jeg ødela den. Hva er det? Problemet med å forutse hva jeg skal gjøre? Du begynner seriøst å frynse salaten min! Å, huff da! Howdy og farve! Rått, Hiro! Sykt bra! Ja, her har det skjedd noe. Dette er Nanodex. Et smart stoff som trekker seg sammen for å forsterke muskelbevegelser. Kult! Så flott, Hiro! Det er akkurat på samme måte som nevemannen. Om dagen er han kun en svær hånd, men om natten kommer hansken på. Jep, nå trenger dere ikke dekke meg hele tiden. Jeg dekker meg selv. Hvordan kan du dekke deg selv? Metafor. God morgen, tante Cass. God morgen, Hiro. Kom igjen, da. Du kan prøve, men jeg tror ikke... Oi, noen har drukket melken sin. Takk, Hiro. Herr Hamada! Au! Hvem kaster dører? Hvor mange dører kan Hiro kaste? Se helt nye episoder med Big Hero 6 TV-serien på Disney Channel. Og sjekk ut YouTube-kanalen vår for flere kule videoer og Disney Channel-appen.